Du kan vinne billetter til årets Palmesusfestival. Det blir så bra! Oi! Den bare fordi du sa... Nå skal jeg bare... Jeg kan ikke ha med det der! Her blir jeg ikke med på igjen. Hei og hjertelig velkommen tilbake til På badet! I dag har jeg med meg Mila, som min favorittgjest. Hittil. Men nei, husk å abonnere på kanalen hvis dere liker det vi lager, og trykk på bjella for å få oppdateringer når vi legger ut noe nytt. Temaet for i dag er ikke hund, det er festival! Og til det så trenger vi hundens eier. La meg ønske velkommen til Sandra! Hallo! Alt blir liksom bedre med hunder. Temaet for i dag er festival. Ja! Ja. Jeg er så gira. Ja, ja, altså. Men før vi skal over til det, så må vi jo bli litt bedre kjent med deg. Du var jo her med i forrige sesong. Ja, det var jeg, vet du. Det var veldig hyggelig. Det var hyggelig å komme tilbake. Det varmer. Vi skal snoke på mobilen. Nei, skal vi det? Ja. Ok, det er jeg ikke forberedt på. Nei, det er helt poenget det. Åh, hei! Du må åpne mobilen, og så går du inn på Snapchat. Så går du inn på minner. Å, fy faen. Og så lukker du øynene, og så scroller du. Og så må du trykke på det første du ser. Jeg kan ikke ha med det der! Nei, det er ikke det! Vi så to youtubere som... jukket på hverandre med klær. Fordi det er sånn man gjør på festival. Jeg føler det er noen som får litt mer oppmerksomhet enn andre her. Ja, det er vi ikke så veldig glad i. Så da sier vi ha det til Mila. Vi knipser, og så forsvinner hun. Dagens tema er festival, for nå er det, ja. Nå er det ikke lenge til! Nei! Og jeg liker at det er liksom spredt litt utover. Jeg er enig. Åh, det er nydelig. Har du vært på festival før? Aldri. Okay. Jeg er festivaljomfru, om man kan si det sånn. Men du skal nå? Jeg skal nå. Nå skal jeg bare... Det ble feil. Hva styr? Jeg er med. Uansett. Jeg skal på så mange som mulig, er planen. Har du noen bestemte du vet du skal på? Jeg må på Findings, fordi Kygo. Ja. Hjertet mitt. Det var kjempeteit. Jeg skal aldri gjøre det igjen. Jeg har veldig lyst til å dra på egentlig alle i Norge. Ja. Skal jeg på Tomorrowland? Det blir... Det er fett. Det blir helt sjukt. Vi skal ha en konkurranse hvor du kan vinne Palmesus-billetter. Oh my god! Ja. Ah, jeg har så lyst til å dra! Ja! Jeg var der i fjor, og jeg skal der i år. Ah, det er veldig gøy. Det, ja, nei. Så dere må følge med i løpet av episoden, så kommer det en konkurranse. Jeg skal følge med. Det er jeg som har lyst til å dra i hvert fall. Det er du som har mest lyst til å dra, tror jeg. Jeg sammen. Melder meg på den konkurransen. Festival handler jo mye om altså det er jo musikken og stemning og alt det der, og det er jo på en måte det som er hovedgreia, tenker jeg. Men det er veldig gøy å sminke seg, og fikse håret og kle seg kult. Og... Ja, det er jo blitt nesten som 40-60. Ja. 40% er musikken, og så er resten antrekket og glitter og... Mm. Du må jo på konsertene, ja. Men halvmora er jo det å liksom kunne ta opp så masse kult og bare... Det er den dagen, eller de dagene i året du kan bare gå all out. Ja, hvertfall hvor du føler deg liksom veldig komfortabel med det, ja. Tenker jeg. Ja. Så i dag så skal vi egentlig snakke om å gjøre festivalsminke, men ikke på en helt vanlig måte. It's a challenge. Selvfølgelig. Det hadde ikke vært gøy hvis det ikke var en challenge. Det som skjer er at det kommer opp en vegg. Oi! Den var du god på. Altså, overordnet tema er festivalsminke, og så skal vi trekke. Jeg har en kopp med to lapper her. Så jeg vet heller ikke hva det er, og jeg vet ikke hva du kommer til å få, men jeg vet ikke hva jeg kommer til å få. Trekker vi i hvert fall på en måte tema. Eller stikkord, så skal vi lage en look ut av det. Og så skal den andre gjette hvilket tema det på en måte er. Skjønner du? Så hvis jeg hadde fått brandmann, da, så skulle jeg sminket festivalbrandmann. Og så måtte jeg gjette sånn, å, det er festivalbrandmann. Jeg er med. Ok, skal vi trekke da? Ok. Og så har vi 30 minutter på oss. Dette kan bli spennende. Jeg ble veldig glad da jeg trakk den, og så begynte jeg å tenke. Ja, men det var det jeg tenkte også, fordi det er egentlig noe veldig mange går for på festival. Ja, her også for det. Ja, men jeg vet ikke hvordan det blir lett å få frem. Å, jeg er spent! Jeg er så klar. Jeg er så sykt klar. Dette skal vi klare. Da starter tiden nå. Å, Gud, jeg blir stresset. Det kan vi egentlig si da, bare sånn nå med en gang, med det glitteret, fordi vi har fått inn en glitter i Vitas. Det heter Glitter Eco Lovers. Det er masse forskjellige farger. Først er det nedbrytbare. Det er sykt viktig. Åja, så det er ikke plastikk? Nei. Det er laget av bærekraftig materiale, så det er ikke noe miljøskadelig å bruke. Og så er det ikke noe problem å bruke lim i ansiktet, for det er egentlig bare aloe vera. Men det sitter veldig godt. Jeg har prøvd det en gang før også. Og det finnes nå på vita.no, og i masse forskjellige farger, og de er perfekte til sånne her klemmer. Åh!
Det här är en spray från Jan Thomas Större Cosmetics. Glow me up. Tänker jag glöd passar väldigt bra till mitt tema. Du kan bruka den mellan alltså både sminke och undersminke alene. Det sticker inte. Det är inte nog skarpe mot huden. Och det syns jag man måste tänka på för det är många som köper såna glitter som är eller där för att ta i böcker eller lim på papper och de är ofta väldigt skarpa så de kan skära dig i huden speciellt runt ögonen och sånt. Det är ett väldigt gott poäng. Ja, köp glitter som är lagd för trynet, speciellt ögonen för där har man så tynn hud. Du kan faktiskt bruka det glitter i håret också. Oh, ja, och på kan kroppen. Man det? Ja. Oj, det visste jag inte. Det går lätt ut av håret. Så bra. Alltså jag älskar den ögonskuggan här från Jeffree Star. Alltså se här då, det är helt sjukt. Vilket palett brukar du? Blue Blood. Det här är själen min. Fick du tema du hoppat på? Det är ett tema som väldigt många går för tror jag. Man tänker, "Åh, jag ska göra det." Och så ändrar man upp med det här för ingen sminker seg faktisk som det jeg har fått. Hva med deg? Jeg tror det er et tema som veldig mange forbinder med festival, men som i realiteten ikke kan... Jeg kan ha fått det samme. Det tror jeg ikke, kanskje. En, to... Hadde du gått sånn der? Nei! Nei! Hva var oppgaven? Dette er alltid, hver gang. Hva skjer her? Du har stil, ikke sant? Det er sånn, sånn, og så kommer det kladdete. Ja, men det er jo sånn de gjør, da. Jeg synes det var pent. Jeg liker. Vi begge to har jo holdt oss til en fargeskala. Jeg er veldig fornøyd med egen innsats, faktisk. Ja. Er du fornøyd? Jeg er fornøyd med egen innsats, ja. Jeg synes du var sykt flink. Takk, i like måte. Du er blå, og jeg er rosa. Kan jeg bare få ett øyeblikk stillhet for øyeskyggen min? Wow. Ah, det var ganske fint, faktisk. Ja. Litt sånn tidlig 90-tallet, hvor man tok liksom øyeskyggen helt opp. Ja, og tenkte, fargen. Ja, kanskje leppene ville jeg kanskje drøyd litt på, hvis jeg hadde gjort det igjen. Men du kunne jo gått sånn. Ja, jeg har jo prøvd å ta litt i håret. Da, men, ja. For jeg hadde egentlig tenkt å lage et horn. Du hadde det? Ja. Hvor jeg hadde tenkt å liksom jobbe med at den skulle stå opp og være stiv. Er det man pleier? Sorry. Men hvorfor skulle du ha et horn? Hadde du gått ut med et horn? Ja. Ja. Jeg tror du prøvde å være en enhjørning. Hvor dum er jeg? Ja, det er riktig. Ja, det er riktig. Men får jeg poeng da? Nei, jeg får. Hvordan er det? Nei, det er jeg som får poeng fordi jeg har gjettet riktig. Fordi jeg var så flink å sminke meg sånn at du så at det var en enhjørning. Det var bare fordi du sa at du hadde et horn. Hvis jeg også sier at jeg holdt det på å teipe fast noe her, hva er jeg da? En blomst. Når jeg sier at jeg holdt det på å teipe den i panna. Her er du også enig. Ja. Det er dårlig! Hva? Husk jeg sa det, at jeg var sånn, tenk om vi er samme. Ja, vi bare, nei, det har jeg gjort det. Det hadde ikke vært noe gøy. Nei. Vi ble faktisk lurt av produksjonen. Ja. Fy fader. Her blir jeg ikke med på igjen. Hæ? Jo da. Nei, men jeg synes vi var fine gjengjørninger da. Mm. Skal vi oppsummere hva vi er mest fornøyde med og hva vi har brukt? Ja, jeg tror vi har brukt mye av det samme, faktisk. Jeg tror også det. Ja, jeg elsket jo glitterne. Og de her, for de kan man bruke på både øyne og lepper. Ja. Quality equality. Ta-da! Ta-da! Altså, hvis man bare vil ha et festivalkit, de her. Ja, men det som er kult med de er at du brukte de både på leppene og på øynene. Ja, det står på de at de er trygge for øynene. Hæ? Mm. Jeg brukte den her, paletten. Mia. Sant. Jeg synes den er sykt fin. Jeg brukte den og den. Dette er sykt kult. Jeg gleder meg til å bruke dette på festival. For det er et bra, bærekraftig og kult glitter som jeg digger å ha på. Mm. Ja, og den her den er brukt på liksom nesa sånn, for å få en rosa highlight. For at det skal matche, ikke sant? Seriøst, se på det. Se nå. Den kan anbefales. Vi skal straks ha konkurranse. Vi tenkte bare å komme med noen kjappe produkttips til festival. Første du må ha er antibak. Det er bra. Ja. Det er viktig. Det beskytter mot bakterier og andre ulumskheter. Ja. Shampoo og balsam i reisestørrelse. Nummer 3, intimspray. Det er vel litt sånn deo nesten. Det er en deodorant. Oh, ja. Fint å ha for de som har lyst til å bruke det. Neste på lista er tellebrunning. Fordi denne Jet Set Sun... Den har jeg ikke prøvd før. Nei, vet du hva? Den burde du prøve. Fordi den kan du bare bruke over sminke. Sær? Mm. Fin farge, og så tørker den fort. Den lukter ikke. Nei. Jeg har brukt den selv, og den er veldig god. Oh. Andre reisesølser som er dusjoppe. Mm.
og bodylotion. Dette er fra Corus. Veldig greit å ha med, tenker jeg. Man bruker jo ikke mer enn dette uansett på noen dager. Hvis du blir solbrent og ikke har bodylotion, snuppa, da er du ille ute. Jeg vil bare nevne de speilene her. Hvis man bor i telt, eller uansett egentlig, så er det et speil. Oi! Som er det her. Og så gjør vi sånn. Så har du lys. Og det er veldig greit hvis det er litt mørkt og sånn. Og så har du et som er veldig forstørrende her oppe. Den er jo så liten nå, så det er jo ikke noe som... Den er tynn. Du kan ha den i rumpetasken her. Vi linker selvfølgelig til alle produktene i infoboksen. Mm. Men før vi avslutter, så lovte vi at vi skulle ha en konkurranse hvor du kan vinne billetter til årets Palmesus-festival. Det blir så bra! Du finner Schwarzkopf på Palmesus i år. De har en egen stand hvor du kan liksom fikse håret og krølle og fikse og sånne ting. Ja, det er sykt kult. Og, snøpå! Men de har også verdens beste tørrshampoo. Den har jeg ikke prøvd. Den må du prøve. Det er hånden på hjertet. Jeg er ikke farget av noe i det hele tatt. Det er bare å si. Jeg har brukt masse forskjellige merker. Dette er det beste jeg har brukt. It's amazing. Altså, det du vinner da, er to billetter til deg og en venn til årets Palmesus-festival. VIP-billetter. Det er ganske nice, for da kan du komme inn flere steder. Bare kommentere hva du skal gjøre i sommer, om det er å være hjemme eller om du skal på festival, så har vi veldig lyst til å høre det. Og da deltar du automatisk. Ja, men vi må bare si at det er altså 20 års aldersgrense for å dra. Ja. Ja, men dere under 20 kan kommentere der også, så kanskje noen andre får en annen overraskelse. Det liker vi! Ja. Alle får i hvert fall en rabattkode! Hvor mye cashflow money sparer man? 15%! Hvis dere bruker koden VITAPABADET15 i kassen på nettsiden vår, vita.no, får du 15% rabatt på alle produkter vi har hatt med i episoden. Alle produkter ligger linker til i infoboksen. Koden er gyldig en uke, fra og med i dag til og med denne datoen. Nei, men vi er i hvert fall i festivalstemning. Vi er veldig festivalstemning. Ja. Takk for at jeg fikk lov å være her. Takk for at du ville være med. Og da er det bare én ting å si. Ha det på badet!